flink også. Det er klammer på taket til kroner. Ja, det noen til oss. Det er noe jeg flink på det. Nei, du ligger opp på deg? Ja, nei, Espen, når jeg fant det sånn. Vi kapper opp på taket. Den ruser litt opp på motoren der. Den vet ikke fast på den. Motoren? Oi. Gjør det mye høyere... Jeg kan ta bort min nå, så setter jeg på et nytt batteri, så kan du sammenligne hastighet og lyd. Ja.